Takk. Ordstyrere av landsmøtet. Senterpartiet har alltid stått opp for landbruksnæringen og skjønt hvor viktig det er med norsk matproduksjon. Målet vårt og landbrukspolitikkens mål i Norge er å oppfylle vedtatte samfunnsmessige mål som matsikkerhet, landbruk over hele landet, økt verdiskaping og et bærekraftig landbruk. Formålet med kvoteordningen for mjølk er å bidra til at landbruk og mjølkproduksjon kan være over hele landet. Den totale kvota er derfor delt opp i produksjonsregioner, som setter en geografisk grense for hvor melkekvotene kan flyttes. Dette er et viktig virkemiddel for å sikre at vi har et desentralisert landbruk. Kjære landsmøte, forslaget om endring av kvoteordningen for mjølk er alvorlig. Det som er mest avgjørende for meg er hensynet til den såkalte kanaliseringspolitikken. Det betyr at man dyrker gress i gressdistriktene og korn der det går an. Dette er den eneste mulige måten å oppnå god selvforsyningsgrad. Med nye store kvoteregioner vil man se en sentralisering av produksjonen. Grasproduksjonen vil bli flyttet til Østlandsregionen og på Jæren, der man får de største avlingene og der det er rimeligst å produsere. Kornproduksjonen der vil da avta, selvforsyningsgraden svekkes, og vi må begynne å importere enda mer kraftfôr. Det har vært en bevisst politikk siden på 60-tallet å kanalisere husdyrproduksjon til områder som bare er egnet for grasproduksjon. Dette må Senterpartiet være garantisen for å fortsette. Dette forslaget vil nemlig føre til en stor strukturendring som vi i Senterpartiet ikke ønsker. Jeg synes mange av oss har beveget oss litt bort fra disse landbrukstemaene, blitt litt mer bakpå og kastet oss inn i pågående, mer hippe debatter, og vi står ikke nok opp for våre kjernesaker, synes jeg, sånn som trygg mat. Produsert gjennom en spredt matproduksjon, en produksjon som er tilpasset de klimatiske forholdene og som opprettholder bosetting i hele landet. Vi må fortelle velgerne hvem det er som er matpartiet, hvem som er mest opptatt av at maten vi spiser er trygg, at bonden får gode arbeidsvilkår og er lønn på samme nivå som andre i samfunnet. Det er Senterpartiet, og det skal bonden og det skal forbrukerne være trygge på. Det er vi som har eierskap til disse sakene. Vi må sette ned foten. Argumentet er godt fram mot jordbruksoppgjøret og få stoppet de foreslåtte endringene i kvoteordningen for mjølk. Og en annen sak som er viktig, som er et viktig virkemiddel for å sikre landbruket, det er at de har stabile og gode økonomiske rammevilkår. Halvt minutt. Men like viktig er at virkemidlene som sikrer at gårdsbruk blir overdratt til aktive bønder og som ikke selges til fritidsboliger, priskontroll, konsesjonslover samt bo- og drivepliktsreglene er avgjørende. Dette er et verktøy for kommunene for å utvikle kommunen i den retningen de ønsker. Uten disse verktøyene blir vitale jordbrukskommuner lett til fritidskommuner som holdes i hevd av husmenn og landskapsgartnere, og som svekker inntektsgrunnlaget til kommunen der bruket ligger. Derfor er disse reguleringene viktige for at vi beholder et levende distrikts-Norge også i fremtiden. Takk. Da er det nummer 96, Gerd Eli Berge, deretter nummer 205, Sondre Ormstedt.